Er vi på første kryss, første salas, tirsdag 27. Det er da Norwegian Steam som kommer veldig godt ut, så den starten. Der. Jeg har sett litt på trebladet, ser veldig fint ut. Flinke til å flytte vekk. Unnskyld, flinke til å flytte vekk ombord. Det er en jævlig trenging hele tiden. Her kommer det mer luft på, mer vekk på uten en gang. Følg litt med på slaget du tar opp på Leiland og oppå. Veldig fluker, det blir altså nord-nordøst. Det er veldig fluker oppe, kjempeheder vi går på her nå. Så de jobber med vekta hele tiden. På toppmerket. Her er den første toppmerkerunding, første salas. Her er Norwegian Steam. Kommer inn første gang. Det er veldig bra. Første kryss. Kommer inn. Setter slaget her. Sette det slaget ordentlig. Litt i sola her nå. Nå blir lyset på. Litt tett. Veldig langt over Leiland her. Men sånt det. Så er det fortsatt. Akkurat det jeg har sagt om sist. Stil i båten. Her er det bare å gi maksgass. Ikke noe å vente på der nå. Kongen. Bra. Henger båten ned. Det er 3,90. Hva er de holdt på med? Når båten presses ned, vil du... Samme her.
der, folk le. Egen 64 her. Ja. Båten velter jo, for å holde seg å merke. Det er 9-8, det er fint. Det er vekten ute hele veien rundt. Igjen, så folk i le og holder på inn mot dette oppmerket. Det er helt katastrofe. Samme to. Der. Så på 95-eren står det mastemannen bare gjør seg klar. Står bare og venter han. Går ikke fort. Kjør litt ned og ser på lensen.